Løk, dere. Altså, sånn matløk. Det er faktisk alt grunnen til at vi begynte å lage kjøkkenhaven på plenen vår hjemme. Fordi Wenche mente at vi burde lage løken vår selv. Hun var utrolig god og glad i å lage løksuppe, franske løksuppe. Og da går en del løk til det. Og så hadde vi jo noen, vi satt noen sånn sett løk og litt sånn for å si. Men så begynte jeg å så litt løk, litt tidlig på vinteren. Så sådde jeg løk, satte vi de ut. Og vi fikk liksom bunt på bunt på bunt med løk, som vi bare... Ja, så hang vi de bare, tørka de, og så hang vi de bare flette, hang de opp i grasjen. Og så hadde vi løk hele vinteren. Så jeg har valgt to løk. Jeg har valgt en gul en og en rød en. Og den her røde, den heter Red Baron, og den gule er en spesialsort som er ekstra fin. Og frøene er så flotte, for de er coatet med sånn sølvaktig økologisk farge på for å få de litt mer jevne når du skal så de. Så ser du også lettere når du så de. Men løken pleier å så tre og tre, eller prikle tre og tre over i potte, eller så tre og tre i potte, eller tre-fire i potte. Sånn at når de vokser opp, og du har de oppale, så når de vokser opp sånn som det, så får du de så lange som sånn, så klipper jeg det ned igjen. Hele tiden klipper jeg det ned til ca. 10 cm, så har du litt sånn kraftige greiner på de. Og da når du skal plante de ut, så setter du ut hele klumpen, og så vokser det tre løker på ett sted. Og bare pass på å ha litt god plass til neste. Så er det enkleste jeg vil om. Det enkleste maten jeg kan lave i kjøkkenhaven, det er rød og gul matløk. Altså, at folk i det hele tatt kjøper matløk i butikken hvis de har en flekk havet, begriper jeg ikke.